Neste øvelse, den sånn at dere skal skyte 5 skudd. Dere skal reise dere rolig opp og ned mellom hvert skudd. Dere skal starte oppreist. Det som viktig at når dere har skyttet et skudd, så må dere ta sluttstykket i bakre stilling når dere reiser dere opp, og våpenet skal ligge rolig på samme plass. Ok? Det veldig viktig. Så da kan dere ta sluttstykket i bakre stilling og magasinet ut, og så kan dere reise dere opp. Ok, dere husker hva dere skal gjøre. Når jeg sier ild, så skal dere legge dere rolig ned og skyte 5 skudd. Ok? Da sier jeg, ta en kort kommando, så sier jeg klar om 10 sekunder fra nå. Ild! Da